أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Kjærlighet til landet en del av troen. Det var det jeg ble bedt om å snakke om denne gang. Kjærlighet til landet en del av troen. Slik lyder et utsagn som tillagt den hellige profeten. Allas velsignelser og fred være med ham. Kjærlighet til landet. Det ikke kjærlighet til livet på landet. Det at man mer glad i livet på landet enn i byen, det dreier seg om her. Men kjærlighet til det land man bor i, det vi gjerne kaller fedrelandskjærlighet. Man kan absolutt lure på og drøfte hvorfor vi bruker betegnelsen fedrelandet i stedet for moderlandet. Kanskje det går tilbake til det gamle Roma, til en setning av den store romerske dikter Horats, som levde for 2000 år siden. Og den setningen lyder slik: «Dulce et decorum est pro patria mori». Det lyder ganske fremmed, men det betyr «Det godt og ærerikt å dø for fedrelandet». Det lyder voldsomt, men de ordene går igjen på mange krigsmonumenter rundt omkring i verden. Monumenter over fallene. Det godt og ærerikt å dø for fedrelandet. Og også tyskerne bruker ordet fedreland. De gjør helt sikkert også andre nasjoner. Men nå holder jeg meg til Tyskland. Som en overgang fra Rom, det gamle Rom, til vår tid. Og ganske tilfeldig så kom jeg for en ukes tid siden over en merkelig liten bok som heter «Det Deutschen scharfsinnige kloke sprich». Og det var en bok som skrevet på 1600-tals tysk, altså ganske annerledes enn den som nå. Og den boken bygger på verk av en forfatter. Eller han var mye annet, men han var også forfatter, som het Julius Wilhelm Zinckreff, som levde fra 1591 til 1635. Han var en meget velutdannet og klok mann, som opplevde 30-årskrigen på nært hold. Og det vel den, før 1. og 2. verdenskrig, så var det jo 30-årskrigen, den verste krigen som hadde rammet Europa. En krig som varte mer og mindre da, gjennom 30 år, en forferdelig lidelse. I 1622 bodde denne Zinckreff i byen Heidelberg, som ble beleiret og senere erobret av tropper fra Bayern. Og han mistet hus og hjem, og så mistet han det som smertet ham mer enn noe annet, og det var at han mistet alle bøkene sine. De ble ødelagt, og det var det han sørget mest over. Han skrev et dikt som manet til tapperhet, og fra det diktet siterer jeg et par linjer, først på tysk og deret på norsk. «Kein Tod ist löblicher, kein Tod wird mehr geehret als den, durch den das Heil des Vaterlands sich nähret.» Og det skulle i norsk oversettelse bli noe slik som «Ingen død mer rosverdig, ingen død blir æret høyere enn den som fedrelandets frelse blir næret av.» Og som jeg sa, i stedet det lyder sånn litt svulstig, men i hvert fall en som på min alder og som husker monumentene som ble reist etter krigen her i Norge, så var det jo slike ord som gikk igjen. De døde for fedrelandet, og så videre og så videre. Altså, ord som virket helt naturlige å bruke den gang. Og i det jeg siterte her, så fant vi altså nok en gang ordet fedreland igjen. I et dikt som langt på vei inneholder samme mening som det jeg siterte fra Horats litt tidligere i talen. «Dulce et decorum est pro patria mori», det vakkert og ærerikt å dø for fedreland.
For mer enn 60 år siden gikk jeg på det som da kaltes folkeskolen, tilsvarende det som nå kalles barneskolen eller grunnskolens barnetrinn. Det vil si de første 7 årene. Det var ikke mer da vi slapp. Det kan dere som nå går på skole i 10 år tenke på at den gang da jeg var ung, da slapp vi med 7 år på skolen. Hvis vi skulle gå noe mer, så var det frivillig. Så det var 7 års obligatorisk skolegang, ikke 10 som i dag. Fra 4. klasse så hadde vi et fag som het sang. Og jeg har senere fått tak i den sangboken som vi brukte den gang på den skolen hvor jeg gikk. På Ila skole her i Oslo. Og det har slått meg hvor mange sanger i den som hadde nasjonalt innhold. Ikke så rart kanskje. For da jeg begynte på skolen i 1947 var det bare 2 år siden krigen og okkupasjonen i Norge var slutt. Og det var heller ikke mer enn 42 år siden vi hadde løsrevet oss fra unionen med Sverige. Og det var ikke uten grunn at vi feiret 17. mai med stor glede og stolthet. Og det var heller ikke uten grunn at selv vi barn skjønte at dette med fedrelandet var noe viktig. En av de sangene som vi ofte sang i sangtimene våre, hadde titlen «Nordmanns sang». Teksten til denne ble skrevet av trønderen Ole Wiig, som var lærer og folkeopplysningsmann. Han var født i 1824, døde av tuberkulose i 1857. Det var en veldig vanlig sykdom å dø av. Helt opp til 1930-tallet var det veldig mange i Norge som døde av tuberkulose. Og han var en av dem. Han døde altså i en alder av bare 33 år. Men han satte spor etter seg både gjennom sin læregjerning og sin diktning. Og han blitt ansett som en så viktig person i vår historie, at han har fått både skoler og gater oppkalt etter seg. Og i alle fall dere i menigheten som kjører drosje, bør vite hvor Ole Wiigs gate ligger her i Oslo. En lang gate som går mellom Rosenborggaten og Kirkeveien, parallelt med Bogstadveien og Valkyriegate. Men nå hopper jeg tilbake da, fra denne gaten, over til nordmannssangen. Ole Wiig betegnet selv denne sangen som en fedrelandssang. Melodien er for øvrig av en danske. Men nok om det. Og nå akter jeg å synge de 2 første versene. Grunnen til det er at de begge inneholder ordet fedreland. Og det første verset lyder slik. Nå vet ikke jeg om dere har sang på skolen lenger. Og hvis dere har sang, så synger dere neppe den typen sanger som vi sang. Men nå kommer den. Blant alle lande i øst og vest er fedrelandet mitt hjertenest. Det gamle Norge med klippeborge meg huger best. Og det andre, det lyder slik. Fra Vesterhavet til Kjølens rand, fra Norishavet til Kristiansand. Der har jeg hjemme og kan i stemme mitt fedreland. For ordens skyld så er jeg oppmerksom på at sangen ytterligere har 5 vers, men jeg skal spare dere for dem. Men bare nevne at i vers nummer 5, der finner vi ordene «Jeg elsker høylig mitt modersmål». Og slik er det. Vi snakker om fedreland og morsmål. Men nå tilbake til dette med kjærlighet til landet, til fedrelandet. Kjærlighet til landet er en del av troen. Bli med meg litt tilbake i tid igjen. Ikke til profetens tid på 600-tallet, ikke til en klok og bokelskende tyskers tid på 1600-tallet, ikke til Ole Wiigs tid på 1800-tallet, men til en gang på 1900-tallet. 41 år tilbake i tid, til året 1974. For det var dit jeg selv ble ført i tankene da jeg for noen dager siden rotet i noen gamle notater. Heldigvis, må jeg nesten si, var ganske tilfeldig, men der fant jeg noe som jeg kunne bruke til denne talen. For der fant jeg notater som jeg hadde laget da jeg deltok på Jalsa Salana i Rabwa, nettopp det året, 1974.
Hvorfor? Høsten 1974, jeg mener at det var 17. september, vedtok parlamentet i Pakistan en lov som erklærte at Ahmadir ikke var å betrakte som muslimer. Og etter hva jeg kan forstå, må jo parlamentsmedlemmene ha hatt en helt annen tekst i sine koraner enn det jeg har i de utgavene som jeg har, og jeg har ganske mange, uttrykket i mange forskjellige land. Og i disse mine koranutgaver så har jeg lett og lett og lett, men jeg har ikke funnet et eneste ord som viser at parlamentet i Pakistan har en slik rett. Men la nå det ligge. En konsekvens av parlamentets vedtak var at Ahmadir kom fra hele verden til byen Rabwa. Ja, for byen het fremdeles det i 1974. Myndighetene i Pakistan hadde ikke greid å døpe om den byen enda. Men vi kom da fra hele verden for å delta på Jalsa Salana ved juletider i 1974. Det kom også en gruppe fra Skandinavia, Danmark, Sverige og Norge, og jeg var den som kom fra Norge. Jeg kunne ha holdt et langt foredrag om hva jeg opplevde, men det skal jeg la være her. Men jeg skal snakke om det som har sammenheng med temaet jeg skulle snakke om i dag. Kjærlighet til landet, kjærlighet til fedrelandet. Men kjærlighet til landet er en del av troen. Dagene der i Rabwa var meget hektiske, fulle av inntrykk, men heldigvis tok jeg meg tid til å lage noen notater om kvelden. Ganske korte, men likevel av en viss interesse, fordi det ble skrevet ned samme dag som begivenheten hadde funnet sted. Og på datoen 26. desember noterte jeg noen stikkord fra Huzurs tale. Huzur, det var altså den tredje kalifa. Nå skal jeg sitere hva jeg hadde notert, skrev. Det spres løgner om at Ahmadi-muslimene vil forlate Pakistan. Dette er ikke sant. Profeten, sallallahu alaihi wasallam, har sagt at fedrelandskjærlighet er en del av troen. Pakistan er alle Ahmadis land. Det var konsentratet av det Huzur hadde sagt. Og for ordens skyld så er jeg oppmerksom på at det jeg nå har sitert, er altså hva jeg noterte der og da, ut fra det jeg mente å huske at han hadde sagt. Men jeg tror det er ganske korrekt, og grunnen til det er følgende. Selv om situasjonen også i Rabwa var veldig vanskelig i 74, og det var et ekstremt vanskelig for arbeidsforhold for administrasjonen der, så utga Ahmadiyya Muslim Foreign Office, Missions Office, som det heter, to oppsummeringer i løpet av disse Jalsa-dagene. I den første, bulletin nummer 1, som var datert 26.12., så den kom altså samme kveld, så stod det, og nå i norsk oversettelse, Huzur sa at dårlig behandling av oss aldri vil tvinge oss til å flytte vårt senter her til noe land. For Pakistan er som en mor for alle pakistanske Ahmadir. Og ifølge en tradisjon fra vår hellige profet ligger paradiset under ens mors føtter. En annen tradisjon viser at den hellige profeten har sagt at å elske ens land er en del av troen. Huzur påla alle Ahmadir å arbeide hardt og yte den nødvendige innsats for islams seier. På tross av hendelsene de siste månedene elsker Ahmadirne sitt land og er lojale, patriotiske borgere av Pakistan. Og videre. Huzur ba inntrengende alle Ahmadir om å huske at på tross av alle lidelsene de siste månedene, var det deres plikt å be for Pakistans fellesskap og velferd. Og at det er denne menigheten som tror på en levende Gud,
Guds ord sa at vi hører til dette landet, og vi har gjort talløse offere for vårt kjære land, og vi har bedt og vil fortsette å be for det. Vi bør også be for slike som står fram som venner av Pakistan, men som i realiteten er ute etter å ødelegge det. Altså dette var referatet som sto i denne bulletingen. Og til det jeg nettopp har referert fra Jalson i 1974 har jeg noen bemerkninger. Selv om det var til stede delegater fra mange land, så var det en nasjonal Jalsa Salana. Det var ikke noe internasjonal, det var en nasjonal Jalsa Salana for Pakistan. Og jeg oppfattet det slik at Hosors tale om Pakistan selvfølgelig først og fremst gjaldt Ahmadi-muslimene der. Selv om Pakistan generelt og Rabwa spesielt betyr noe mye for Ahmadi-muslimer over hele verden, er det ikke først og fremst nordmenns land. Det er ikke Pakistan vi bor. Det andre er Hosors utsagn om at dårlig behandling av oss aldri vil tvinge oss til å flytte vårt senter her til noe annet land. For Pakistan er en mor for alle pakistanske Ahmadi. Jeg oppfattet og oppfatter ikke de ordene som noe profetisk utsagn om at vårt senter aldri vil bli flyttet. Og det har foreløpig heller ikke skjedd. Vi har masse aktivitet i Rabwa, som vi jo ikke har lov å kalle Rabwa, men vi gjør det likevel. Massevis av kontorer der, massevis av aktivitet der. Men jeg ser ikke bort ifra at vår framgang over hele verden før eller senere vil føre til et totalforbud mot oss i Pakistan. Slik jo Zia-ul-Haq hadde i tankene da han omkom. Og følgelig at flytting vil tvinge seg fram, ikke fordi vi ønsker det. Og det var det jeg tenkte lå i Hosors tale den gang. At vi, selv om Pakistan behandler oss dårlig, så ønsker ikke vi å forlate det. Men selvfølgelig kan vi komme til å bli tvunget til den gang. Slik oppfattet hans tale. Kjærlighet til landet er en del av troen. Slik lyder et utsagn som er tillagt den hellige profeten, Allahs velsignelser og fred være med ham. Dette var åpningsordene på talen min i dag. Og etter nå å ha snakket om både det gamle Roma, og om en klok mann som levde i Tyskland på 1600-tallet, og om en norsk fedrelandssang fra 1800-tallet, og om vår tredje kalifa i Rabwa på 1900-tallet, er det på tide å flytte seg til Arabia, til 600-tallet, til den hellige profeten, Allahs velsignelser og fred være med ham, og til Mekka og Medina. Gjennom den hellige profeten, sallallahu alaihi wasallam, har Allah ved sin store nåde gitt oss Koran. Og han har gitt oss mer. For gjennom den hellige profeten, Allahs velsignelser og fred være med ham, så har Allah gitt oss et eksempel på hvordan vi skal leve. Og opp gjennom årene har jeg her, i denne menigheten, i prekener og taler og foredrag, mange ganger vist til profetens eksempel. Og jeg gjør det nå igjen. Kjærlighet til landet er en del av troen. Utsagnet kan tolkes dit hen at det gjelder kjærligheten til fedrelandet. Et litt underlig begrep, for ordrett betyr jo det egentlig kjærlighet til landet som faren din kommer fra. Og det vil i så fall for svært mange her bety kjærlighet til Pakistan. Og ja, man vil sikkert føle noe spesielt overfor det landet som ens far kommer fra. For sannsynligvis har man fått høre mye fra det landet og om det landet. Det kan også oppfattes som kjærlighet til det landet hvor man er født. Og så kan det oppfattes som kjærlighet til det landet hvor man bor.
Og egentlig så det jo fint at det blitt oversatt da, profetens utsagn, ikke med kjærlighet til fedrelandet, men kjærlighet til landet hvor man bor. Eller kjærlighet til landet en del av troen. Og kjærlighet til landet en del av troen, det betyr for oss kjærlighet til Norge. Og her jo et lite unntak for våre gjester fra andre land, som jo bør følge tilsvarende kjærlighet for Sverige eller Danmark. Men for de fleste av oss som sitter her, så det kjærlighet til Norge. Og nå kommer dette med den hellige profeten, sallallahu alaihi wasallam, og hans eksempel. Profetens far var fra Mekka. Den hellige profeten bodde i Mekka en vesentlig del av sitt liv, og han utholdt motgang, forfølgelser, prøvelser der, nettopp i Mekka. Ingenting tydet på at han ønsket å forlate byen, og han gjorde det heller ikke før situasjonen ble livstruende. Da, og først da, flyktet han. Det minner meg, altså for meg det en parallell med det vår fjerde kalifa opplevde. Han ønsket også å bli i Pakistan, bli der og bli der og bli der. Og det først da det står om livet at han må forlate Pakistan. Men den hellige profeten flyktet da til Yathrib, til byen Yathrib, den byen som senere til evig heder og ære har fått betegnelsen Medinat Danabi, profetens by, den byen som vi til daglig kaller Medina. Og her bodde han fra han flyktet fra Mekka i 621 til han døde i Medina i 632. Altså, han levde der de siste 11 årene av sitt liv. Men før det så hadde han bodd i 40 år i Mekka. Og jeg tror at for de fleste av oss så det slik at vi bærer en lengsel i oss etter det vi gjerne kaller barndommens gate. Det stedet hvor vi hadde vår barndom, det stedet hvor vi vokste opp. For nettopp det stedet betyr mye for oss resten av livet. Den hellige profeten, Allahs velsignelser og fred være med ham, måtte forlate sin barndomsgate. Han måtte forlate den byen som han hadde hatt tilknytning til i mer enn 40 år. En by hvis ledere ikke bare hadde forkastet ham, men hadde ønsket å se ham drept. Han vendte tilbake som en erobrer, og han kunne ha slått seg ned i Mekka igjen. Men han viste sin lojalitet og kjærlighet til den byen som hadde tatt imot ham, til den byen som hadde latt ham ta tilholdssted der. Det hadde vært en triumf for Mekka om han hadde vendt tilbake dit for å slå seg ned der. Men han ble i Medina, han ble jo lojal, han forble lojal mot den byen. Kjærlighet til landet en del av troen. Jeg oppfatter utsagnet og profetens væremåte slik at det betyr at man skal være lojal mot det land som tar imot deg, mot det land som lar deg være der. Det landet gir deg noe, og du må gi det landet noe tilbake. Du må gi det din lojalitet. Vi ahmadi-muslimer som bor i Norge vil alltid føle en særskilt tilknytning til Pakistan. Det gjelder nok først og fremst dere som har en tilknytning til det landet ved at dere selv født der, eller fordi deres foreldre eller besteforeldre født der, og ved at dere har slektninger der. Når jeg selv tenker på det landet, så gjør jeg det med sorg i hjertet. Jeg tenker på de ydmykelsene som våre trosfeller der utsettes for til daglig. Jeg tenker på den frykten som de
lever under. Og jeg tenker på våre mange martyrer der. Og jeg tenker på landets politikere og myndigheter som gjennom sine handlinger gjør hva de kan for å ødelegge det landet. Men jeg tenker også på den trosgløden jeg møtte blant våre trosfeller i Lahore sommeren 2010 etter de forferdelige massakrene som hadde funnet sted der. Og på den trosgløden jeg møtte da jeg så dro videre til Rabwa. Og nettopp på grunn av våre trosfeller i det landet, og på grunn av Rabwa, så føler alle vi som er her i dag, tross alt, en kjærlighet til Pakistan. Og vi føler kjærlighet til Saudi-Arabia. Ikke på grunn av feudalismen, eller nepotismen, eller korrupsjonen, eller undertrykkelsen, eller dobbeltmoralen. Men på grunn av Mekka, på grunn av Medina, på grunn av den hellige profeten, sallallahu alaihi wasallam. Ja, vi føler kjærlighet til Pakistan, og vi føler kjærlighet til Saudi-Arabia, og vi føler også kjærlighet til India, på grunn av byen Qadian, der den utlovde Messias, fred være med ham, levde, virket og ble gravlagt. Men det land vi først og fremst bør føle kjærlighet for, eller kjærlighet til, det er Norge. Kjærlighet til landet er en del av troen. Og den kjærligheten må vi vise ved å være lojale borgere mot dette landet, som lar oss få leve med vår tro uten å forfølge oss. Dette landet som har latt oss få bygge denne store moskeen som vi er i nå. Dette landet som tar så godt vare på oss alle sammen. Forhåpentlig vil vi aldri komme i den situasjonen der vi må gi det største offer. Dulcet et decorum est pro patria mori. Det er vakkert og ærerikt å dø for fedrelandet. Forhåpentlig slipper vi det. Men om vi skal følge islams lære om å vise kjærlighet til landet der vi bor, så må vi offre. Og nå setter jeg offre i gåseøyne. Må vi offre noe gjennom det at vi yter noe? Ved det at vi opptrer som ærlige borgere, at vi følger lovene, at vi betaler vår skatt, at vi tjenestegjør i forsvaret om vi blir innkalt til det, og at vi deltar i samfunnslivet på en positiv måte ved å være aktiv i det politiske liv, eller er med i foreldrerådet på skolen, eller vi er aktive i fagforeningen, eller i idrettslaget, eller velforeningen, og så videre, og så videre. At vi er med på å bygge landet. At vi ikke er med på å rive det ned. For om vi føler kjærlighet til landet, slik islam faktisk pålegger oss å gjøre, da må vi også vise denne kjærligheten gjennom praktiske handlinger. Amen.